For et vær det I dag. Hold. Ikke med en gang. Nå jeg på vloggen hans igjen. Her noen. Vi klarer det på vloggen til siden her nå. Vi nå hos Olderud barnehjem på Kråkerøy. Barnehjem? Her bor Bendik Olderud. Han lider av et pært syndrom som heter Syden. Syden, ja. Du bare må ha fallet. Simen lyder av dehydrering. Jeg får se for det. Han er så tørr. Jeg pleier å si at jeg lyder av kronisk ginger, men... Jeg har akkurat hjemme fra eksamen i design og arkitektur. Deilig å være ferdig, nå det faktisk ferien. Nå ser det ut som skyene har lettet, det var litt sånn regn i sted, men nå det helt fantastisk ute. Men hans neste, som er med tre løper for Fredrikstad Skiklubb, det blir Jørgen Stigen! Verdens beste skiløper! Jørgen Stigen! Det det veldig bra. Hvordan det å være med her i Fredrikstad? Vi kosmer i Fredrikstad, ja. Og jeg synes godt for en Oslo-gutt å komme fra Høljeregn i Oslo til Fredrikstad. Ja, det var regnet i dag, ja. Ikke sant? Det regnet her til Bønland, men nå det fint. Ja, fordi det bedre for meg. Ja, det fordi du regn. Ja, det hyggelig at du sier det. Ja, ja. Yes. Ja, ja, ja. Skal jeg signere t-skjorta di, eller skal jeg... Si her, Simon Aronsen. Kom, Simon Aronsen. Det går. Då har Simen här bakom. Yay! Simen här bakom, gratulerar med insatsen. Och så har det starten med insatsen. Jag är akkurat hemma från BDO-mila. Du vet att jag är. Jag har så vondt i bena att... Åh, det är helt sykt. Så nu må jag ta ett fotbad. Hvis ikke, så kommer de bena till att smuldre vekk för Birken på lørdag. Fredagen, og jeg må pakke fordi jeg skal til Lillehammer for å løpe halvbirken. Okay, you see, when you're packing for a run like this, there's something more essential than others. Okay, you see, you need a pair of Oakley glasses. If you don't have Oakley glasses, you will run and you will look like an idiot. You need to put on sunscreen. If a ginger does not put on sunscreen before going out in the sun, they will get burned.
how you make instant coffee. Halvannen desiliter Coca-Cola på Holbart og denne 7 kroner. Der har vi nøtte. Hva synes du? Da er klokka 10:10. Birken i morgen. Da er jeg på Birkebeineren Arena. Det er halvtime, nei, 20 minutter jeg starter. Jeg er nervøs om morgenen. Dette blir bra. Inn i... Det var hardt på slutten der, ellers var det et ganske deilig løp. Kjente det var deilig å løpe i dag, men det var usigelig hardt også det jeg fikk pusha meg i de granskene der. De siste 5-6 kilometerne, altså halvveis, da begynte jeg å pushe på. Jeg er så fornøyd, det her er så bra. Selv om jeg ser ut som jeg er sliten og holdt på å dø. Det er jeg litt også. Nå må jeg få opp litt varme i bilen her, så må jeg kjøre hjem med høy musikk. En størl sau. Kom igjen, Nordtug! Bra, Thomas! Bra, Thomas! Kom igjen! Herman Gløsen! Det var hardt! Ja, det ble tungt, ass. Fikk det litt? Ja, jeg fikk det for å da stoppe meg helt. Da fikk jeg det. Og vi er den blå, eller? Kom igjen, Vidar! Kom igjen nå! Kom igjen nå! Nå kjører du inn! Kom igjen, pappa! Kom igjen, nå kjører du inn! Kom igjen! Kom igjen, Vidar! Kom igjen nå! Det er bra! Kom igjen nå! Det er bra, pappa! Han er bra, Stig. Han spurte skikkelig også.